Sendingen presenteres av Makron. Når du hører dette enkle refrenget runga fra stadion, så vet du at FK Haugesund har karret til seg tre nye eliteseriepoeng. Lørdag kveld var det cupfinalemotstander Viking som måtte bite i det rimete graset etter å ha tapt 1-0 for de kvitkledde fra Haugesund. Niklas Sandberg ble den store helten på himmelaget da han 11 minutter før slutt sparket ballen i mål fra 11-meteren og ga FKH en fortjent 1-0-seier. Hovedpersonen ble på ingen måte lammet av angst da han skulle ta den viktige straffen. Angst har jeg ikke hatt så mye, men jeg var jævlig nervøs, ja. Hvordan tenker du da? Bestemmer du deg voldsomt tidlig på hva siden du skal sette han i, eller ser du litt på keeperen først, eller hva gjør du? Mot Odd hadde jeg bestemt meg før, men i dag så har jeg ikke bestemt meg før jeg sto der, så tenkte jeg sånn, nei, jeg får legge han opp venstre. Ja. Som Sandnes gutt, må du innrømme at du var ekstra motivert fra denne kampen? Ja, jeg var jo nødt til å takle i dag til meg, så vil du si det. For en gang skyld, altså. Ja. For det stemmer vel at du viste deg frem på vikingtrening i 2017 et eller annet uten å få kontrakt? Ja, men det var litt sånn frem og tilbake. Jon Overett ble sparket i den perioden, så det var liksom ikke så mye på stell da. Så det var egentlig bra at jeg ikke kom inn i klubben da, for det var litt kaos. Så fikk jeg trygt velg med Ulskisa da på den tiden. Forandret denne kampen noe om troen din i forhold til seier i cupfinalen? Opplevde du Viking akkurat sånn som du hadde forventet deg, eller hva gjorde du? Jeg forventet faktisk at vi skulle styre kampen. Nå mangler de Tripic, som er veldig god for dem. Han er vel tilbake i cupfinalen, så det betyr en del for dem. Så har ikke jeg peiling om det nå, og hvordan det er å spille cupfinalen og hva det innebærer. Så jeg tror det blir tett jevnt der uansett. Men du gleder deg? Veldig. Sinnssykt. Flott, Niklas. Kevin Martin Kryger, du ble hevet inn som defensivt anker på midten etter at Sondre Tronstad måtte støve på grunn av fire gule. Hvordan synes du gikk selv? Selvfølgelig, når du skal prøve å fylle tomrommet etter Sondre Tronstad på midten, så er det ikke noen enkel oppgave. Så prøv å gjøre det enkelt og prøv å holde kontroll defensivt, og synes jeg kommer godt ifra det. Du får sikkert ikke spille midtbaneanker i finalen. Blir det en voldsomt tøffe kamp nå, og så holder jeg seg inn i elveren her nå frem mot finalen, eller hvordan, hva tror du? Ja, selvfølgelig, alle har lyst til å spille, og vi har en uhyre sterk elver når alle er skadefri, så det blir kamp på plassene, men det kommer bare til å pushe oss til å bli enda bedre. Martin, den ble vel kåret til banens beste her av Endre Eide. Jeg følte du det selv også, at du var helt oppi der. Ja, jeg hadde en bra grei kamp, men jeg manglet det lille ekstra i de avgjørende situasjonene, og det følte jeg manglet. Der har vi Bruno, ja, som var tilbake etter sånne strekk-tendenser sist. Du kjente ingenting til skaden i dag? Nei, heldigvis bare litt stivt, men det gikk greit. Det var en på tribunen som satt på siden av meg som sa at Bruno, han har så gummibein, han trer de rundt og får med seg den ballen. Og han kaller det, på der som han er fra, det kaller de for kalverbein. Har du vært borte i den karakteristikken selv? Ja, han har kalt meg det før, så... Har du det? Ja, men han husker ikke, han var litt full. Jeg kommer hjem, ja. Ja, apropos, skal det feires på byen dette i kveld? Det er jo litt kjekt med lørdagskamper. Jeg skulle ønske det, men ja. Ja, jeg tror det er ikke. Endre ble med. Ja, 100%, vi snakker sitte. Takk for det, Bruno. Bjørne, da ble det altså et 1-0-tap i generalprøven før finalen. Hva tenker du rundt det? Jeg tenker det var fortjent. Jeg synes vi var litt bedre i første omgang. Hadde de største sjansene i første omgang og kunne med litt hell lede 1-0. Men Haugesund var klart best, ja, bedre enn å gjøre en omgang. Og selv om vi selvfølgelig burde utlignet kjempesjansene halvt på overtid, så synes jeg ikke det hadde vært fortjent. Alle som ser kampen i dag ser jo at det er små marginer som gjør at det går en eller andre veien. Det blir en utrolig åpen finale dette her.
Det blir veldig spennende. Jeg helt sikker på to lag som vil fremme fort. To lag med masse gode offensive spillere. Så jeg tror det blir en kjempespennende og underholdende finale. Ja, så dette blir en fest i hovedstaden? Ja, hvis Thor reiser inn så blir det det, men hvis han holder seg hjemme så er jeg ikke sikker på det. Han tror vi kommer. Jeg lover deg. Forresten, jeg spurte deg før kampen, men jeg må spørre igjen. Det er en del fotballfolk her i byen som sier at nå skal vi få revansje for den 79-finalen da dere slo Haugar 2-1 og du skårer på straffe. Tenker du i deg, Baner, eller har du glemt den kampen for lenge siden? Den glemmer jeg aldri. Men det er litt lenge å snakke om revansje 40 år etterpå, tror jeg. Og heller ikke den samme klubben vi møter. Selv om det er for samme byen. Men jeg regner jo selvfølgelig med at alle som er fra Haugesund vil se på det som en revansje. Ja. Men den straffen dere fikk i 79, det var selvsagt aldri straffe? Den var like klar som i dag. Takk for kampen. Vi må snakke om andre ting. Skal vi se. Ja, det har vært en finske prøvespiller på FK-trening denne uka. Jeg så han på tirsdagstrening og han så meget bra ut. Sebastian Dahlström. Er det noen her som har hørt noe om han fra før, eller kjenner dere til han? Det eneste jeg tenker på det er at når Jostein går ut i media og skryter av prøvespillere, så må han jo være helt sinnssykt god. Det skjer jo ikke så ofte. Jeg tenkte, når han gjorde det, er det så lurt liksom? Så leser folk avisene det. Så plutselig så ringer Viking og kan du komme ned til oss og vise deg fram? Ja, men det er vel sånn at både i FKH og ikke minst det med Jostein, spør du så får du svar. Ja. Så virker det som det kanskje er en slags lojalitet der, for dette er en spiller som Jostein har fulgt og sittet i Finland flere ganger og sånn, så han kan fort bli FKH-spiller. Hva tenker du om Christian Grindheim, så nå vi er gatt og frem, om han skal si takk for seg etter cupfinalen? Bør han ta et år til? Nei, altså det er jo alt, handler jo om timing. Men jeg tror nok han har lyst til å gå ut med liksom heve hovet og slå seg selv litt på brystet. Og da kan timingen etter et cupgull være en god anledning. Men Christian er jo fortsatt en viktig brikke for laget, så jeg skjønner jo at FK ønsker å forlenge med han og få han værende i klubben. Ja, vi snakker om kapteinen på laget. Holder han et år til hvis han vil det, eller er det smart å gi seg hvis FK vinner gullet nå på Ullevål? Nei, jeg mener Christian helt soleklart må ta minst et år til. Han viser at han holder høyt elitenivå ennå, og han er viktig for oss. Så jeg blir veldig, veldig lei meg hvis Christian ikke tar et år til. Når det gjelder FK og spillere ut da, Vard signaliserer jo at det er en del toårsspillere i FK de kunne tenkt seg. Hva tenker du der, Endre? Spillere som Dennis Hornland, Erik Endaisenga, Kristoffer Gunnarshaug, bør de sterkt vurdere å spille i andre divisjon med Vard? Det er jo bra spillere som absolutt bør spille på høyere nivå enn fjerde divisjon. Og da er det nok kanskje smart å tenke litt, ja, for eksempel Vard og andre, kanskje Obos-klubber eller sånne ting som gjør at de kan ta nye steg og gå den andre veien for å komme seg inn. Vard er jo blitt ekstra viktig for FKH nå, for det der nivået der, andre divisjon altså. Det er viktig å ha her i byen, i stedet for at spillere som for eksempel Gunnarshaug spiller i fjerde divisjon. Ja, jeg er helt enig. Altså, det er viktig for byen. Altså, ta eksempel Tore Pedersen. Du hadde jo tatt et steg i FKH, hadde du logget ned i tredje, fjerde divisjon og vaket. Så om de kan komme her og forsterke Vard, det hadde vært kanonbra. Og Vard trenger jo forsterkninger, det er jo helt klart, for å holde seg i den divisjonen. Men den der er det jo vanskelig til å gi noen fasitsvar på. Altså, ser du bare på stallen her nå, det ser ikke ut som Christian Grindheim eller Martin Samuelsen har hatt så vondt av å være i utlandet nå. Det ser ikke ut som Helge Sandvik og Tore Pedersen har hatt vondt av å være i verden nå. Men det ser heller ikke ut som at Kevin Kryger og Kristoffer Welde har hatt vondt av å bare bli i FK. Nei, det kan du si. Men i forhold til et samarbeid med verden, så virker det jo som om det personlige forholdet mellom folk i styre og stell der, og klima mellom klubbene, er mye bedre enn når du var daglig. Jeg skal ikke skylle på deg, altså, men... Jo, du var skyldig bedre nå. Jeg har blitt bedre nå. Jeg kan bare slå fast det, og så bare la den ligge der. La den ligge der.
Igår var det nyttårsafta og julafta på en gang på Åkra. Rakettene gikk i været og de blussa og sto i etter at opprykket til 3. divisjon egentlig for lengst var et faktum. Jeg vet ikke om dere sitter i blussbildene her. Ja, blussdebatten i det hele tatt. Tore, hva synes du om han? Ja, nei, du kan gjerne få lov til å stå på tribunen og... Det skal jeg med, men når du begynner å kaste deg ut på banen, det holder ikke. Men jeg forstår ikke. Vi lager det så mye ekstra fantastisk liv, det der en bluss og det. Jeg forstår ikke hva jeg... Det blir kult når du gjør det på Åkra, da. Ja, jeg har ikke sittet på Åkra, det er sikkert stilikt og alt det der. Når Åkra-buen har kjørt på, så er det sikkert ikke småpenger de har brukt heller, vet du. Det vil jeg tro. Apropos Åkra, Tore Embolan annonserte etter kampen på fredag at han gir seg som Åkra-trener nå. Så da gjenstår det bare å se om den statuen av han blir reist ned i havna eller opp med kanutta der. Det er god timing. Ja, altså, jeg snakket en del med Tore, og han var jo en slagen mann i fjor når vi tok opp rykket foran Åkra på målstreken her. Og, så Tore har nok sett at tid ikke strekker til, og da er det naturlig av han å trekke seg litt tilbake og åpne opp for nye krefter. Hvem tror du kommer til å overta som trener der borte? Jeg er ganske sikker på at det er han Sandstad og Geir Egil som var der når Tore var ute med sin syke periode. Så du tror Geir-Egil Høvring bryter kontrakten med Kopparberg 2? Jeg tror Åkra er villig til å strekke seg ganske langt for å få en gjenforening med de to. Nå er jo Sandstad i klubben der. Det vet vi ikke, men så har du jo Bull Torne i FK-systemet også, som har vært der ute og en godt likt person der ute. Så han også er et alternativ hvis du tenker sånn. Så det blir spennende å se, men jeg er helt sikker på at Åkra får en bra trener til neste år og kommer til å bite godt ifra seg i 3. divisjon. Siden du er Djerv 1-trener, Endre, så må vi nevne Djerv 2. Så knuste Avaldsnes 11-1 i helga og rykte dermed fullt fortjent opp i 4. divisjon. Viktig for dere selvsagt å ha to år laget der. Men det blir en helt spesiell 4. divisjon da med FKH 2, Vard 2 og Djerv 2. Ja, nå har vi et to år lag som spiller i samme divisjon som FKH 2. Det burde jo kanskje ikke vært sånn, men det er realiteten. Vi rekrutterer rikelig med spillere selv og har en god stamme. Og vi hadde ikke gjort det med mindre vi mente at det var rett for klubben. Jeg begynner å tenke på i gamle første divisjon her, da vi hadde Vard, Hauga, Djerv 1919 og Kopparvik på likt i første divisjon. Har vi noen gang hatt disse to årlagene i byen i samme divisjon, i 4. divisjon? Ja, altså nå tror jeg jo Hauga 2, der har jeg jo selv spilt, så det hører jo selvfølgelig til mye lavere her. Så, det mangler mye, ja. Så jeg har ikke hørt noen ambisjoner for Hauga om at de skal inn der, men... Men å ha tre, har du skjedd før det jo? Ikke som jeg er kjent med. Nei. Det er jo et under at Vard holdt, og bare to holdt seg. Det var helt fantastisk at jeg skulle klare å holde seg. Jeg lå i bånd hele år, så det er godt gjort siste kampen. Et lag som holdt seg, det var jo Skjold, deres toppskårer Vegard Steinsland på 24 år. Han legger opp nå etter å ha fått diverse hodeskader. Hadde vel egentlig ikke noe valg, når du får smell til smell på den måten, så er det jo farlig til slutt. Ja, altså, det er jo klart at når du blir hentet med ambulanse og luftambulanse flere ganger, og har tydelige men etter de smellene som han har fått, så dette er breddefotballen, og du skal leve et langt liv utenom fotballen også. Og, Vegard, jeg kom til det stadiet nå at når helse står på spill, så er det lurt å legge inn årene før det er for sent, og det blir større konsekvenser for det er andre verdier i livet som er viktigere enn den breddefotballkampen, selv om det er gyselig kjekt å spille fotball. Må snakke litt VAR i dag, for spesielt i England så er VAR i krise. I dag var det Sheffield United som fikk en scoring meget tvilsomt annullert for en offside, så ingen klarte å se på disse bildene her mot Tottenham. Hva vil skje med VAR her nå? Risikerer man at det ødelegger fotballen, altså det motsatte av det var hensikten? Ja, nei, nå var jeg i hvert fall over til England selv. Jeg var på Anfield og så Liverpool Tottenham, og så jeg... City mot Aston Villa dagen før. Og det er i hvert fall tydelig at på tribunene i England nå, så er de veldig frustrert, og motstand mot VAR begynner å bli mer og mer voksende.
jeg føler dette her var nå, sånn som det er ferdig med å utvikle seg, så tar det ut spontaniteten i fotballen, og tar ut underholdningsverdi. Og her tror jeg vi mer tjent med å leve med at dommerne gjør noen menneskelige feil av og til, enn at vi skal vente i 3 minutter på noen millimeter oppmålinger. Jeg så den hendelsen i dag med Sheffield United, og jeg synes det blir latterlig. Det er 25 sekunder før han skårer, så er han 4 millimeter offside med tåspissen. Det er bare tåpelig. Hva ser du, Tore? Vil du fortsatt ha det? Ja, det som har skjedd i England er jo helt irriterende, grusomt tull. Dommerne tør jo ikke å ta egne valg omtrent. Altså, de bare venter på å gjøre meg en feil, så blir man rettet opp. Klare straffer, altså, så til og med ikke de tar inn i varebussen, og så blir det ingenting ut av det. Nei, vet du hva, det er bare tull. De har ikke funnet ut av det i England. Det må jeg bare si. Det er spontanitet du sier jo, altså du... Du är där och så måste du vänta lite för att du ska checka med var om det är mål och så ja, så ska du jubla på nytt. Nej, vet du vad? Det är hopplöst där borta. Från diskussionen runt var utfordringarna ska vi till Haugesund Seagulls så tillbrakte Helgo i Hønefoss där de mötte en av opprykksfavoriterna Ringerike till kamp lördag och söndag. Det endte med 6-3 tap på lördag och ett klart 5-1 tap igår. Ringerike spilte i Gettligan så sent så i fjor. Torvestad sine volleyballherrer imponerte stort da de slo elitelaget Randaberg ut av cupens åttendedelsfinale for 3 uker siden. På lørdag var Nordkarmøy-gjengen nær ved å detonere en ny cupbombe da de møtte toppserielaget OSI i Oslo. Etter en jevne kamp måtte i midlertid Torvestad innse at det ikke blir noe Norgesmesterskap denne sesongen. Da himmelaget til slutt vant 3-2 i set. Sendingen presenteres av Makron.